Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Da er vi på tredje og siste episode i denne følgetongen vår med kunstig intelligensverktøy. Helt riktig. Og nå er jeg spent på hvilke verktøy du har funnet i dag. Ja, nå har vi funnet fem nye. Tidligere har det vært mye video og språk, mye bilder og språk. Og det er nok litt det samme i dag også, men kanskje et steg hakket kulere på noen av tingene. Og første verktøy som jeg har funnet går på editering av video. Kanskje har man tatt opp en video som man har lyst til å endre på. Det heter runwayml.com. Og det er et stort sånn videoredigeringsverktøy. Kan gjøre mye rart, men en av de tingene man kan gjøre er å redigere på bakgrunnen, for eksempel. Endre på deler av videoen som man har lyst til å ha, og der er kunstig intelligens som spiller den rollen. Så når jeg tenker videoredigering, så tenker jeg jo å klippe i den og legge på tekst, eller, men her snakker vi faktisk om å bytte ut bakgrunnen og si at nei, jeg lå ikke hjemme i sofaen. Nettopp. Var på en strand i helt riktig. I Hellas. Så du kan legge til tekst og klipp og sånt, det er sånn type verktøy også. Okay. Men det de reklamerer med, da, det de er litt nye er på, er ekstra. Ekstra, ja. Det er eksempelvis, du kan ta bilder hjemme i sofaen, og så kan du fjerne hele veggen bak, og så kan du si jeg vil heller ha en strand eller noe sånt. Ja, ikke sant. For det er, men ser det veldig redigert ut, eller er det faktisk ganske... De eksemplene jeg så i hvert fall, og dette er jo sånn som koster ganske mye penger, så jeg bare har sett eksempler, men de ser veldig, veldig gode ut. Hæ. Kjempebra. Det er litt skummelt da. Kan du plutselig fjerne noen personer og legge til noen personer? Det kan man, absolutt. Og det var til og med eksempler på akkurat dette. Og det, kanskje har du en familiemedlem tenkt at ja, kanskje ikke vi skulle hatt det med i bildet likevel, ikke sant? Det er av forskjellige grunner, og så tenker man, ja, det er trist selvfølgelig. Også, men da kan man gjøre det, eller legge til en ekstra, hvis man har lyst til det. Man slipper også da oppdaterte familiebilder fremover, man kan bare legge til og trekke fra, sånn ja, utifra. Familien endrer seg over tid, ja. Ja, så det er et verktøy som følger med i tiden, kan du godt si. Nei, så det er jo akkurat det, de tingene den er veldig, veldig god på da. Og det er jo kanskje litt mer sånn for å lage memes og så videre, ikke sant? Jeg skater ikke på skaterampa, men over en, fra et skyskap til en annen, for eksempel. Ja, sånne ting, ikke sant? Som, ja. Men det viser jo da at video og bilder, og det som egentlig heter inpainting, som er at du fjerner en del av bildet, og så gjetter den hva som finnes fra før, har kommet så langt nå at det er et verktøy som folk kan bruke for en relativt billig penge. Og selvfølgelig kan man lage fake videoer og så videre, og dette er en måte å få det enda mer. Det gjør det jo enda vanskeligere å vite hva som er fake news og ikke, da. Absolutt. For kan du via dette også endre hva som sies, for eksempel? Vet du hva? Det tror jeg faktisk ikke. Du kan ikke, det er en andre, jeg har sett andre forskningsresultater som kan gjøre akkurat det. Men da må du klippe og lime på den gamle måten, på en måte. Altså, her er det en video, så klipper jeg ut lyden. Så du kan ikke legge ut, eller klippe ut og legge til en ny lyd, og så få munnen til å endre seg til den nye... Nei, det tror jeg ikke du kan. Det var nesten litt godt å høre at det ikke er så lett for hvem som helst. Det finnes, i hvert fall for forskningsmessig, så er det relativt lett fram. Så det, det vil jo si at det kommer de sikkert til å kunne gjøre. Ja. Og så kan man tenke på de negative tingene jeg kan gjøre, for da kan man få folk til å si rare ting, men også det at man... kanskje man har en... lager en liten dokumentar, og så du skulle egentlig sagt det, i stedet for å ta folk inn i studio på nytt. Så kan man det få i den settingen er det jo fint, men det er litt skummelt hvor mye det kan som veldig, veldig mye annet av disse verktøyene. Sant. Så kan det brukes til litt slemme ting da. Men det betyr at man har denne Men til lyd så kan man i hvert fall matche lydeffekt til video da. Det betyr at man kan liksom legge på lydeffekter i hvert fall. Og det eksempelet jeg så var en sånn skateboard som landet, hvor man ikke har tatt opp lyden, og da kom sånn klikk, klikk, liksom skateboardet som landet. Type. Så finner den ut da, hvor det skal legges på, er det sånn? Ja, også hvor langt inn i videoen det er, ikke langt inn eller nærmere, eller akkurat fasen, eller akkurat framen, rammen i bildet hvor det faktisk er. Så det er jo, men det er jo et komplett videoredigeringsverktøy, men hvor de har tenkt at det de egentlig har satset på her er kunstig intelligens for å få til kule bakgrunner. Og men dette kostet litt? Ja, jeg vet ikke hva kostet den her, men det var
nok I hvert fall til at jeg ikke skulle løse teste ut. Så, men god bruk av kunstig intelligens, vil jeg si, for det, video jo en av de tingene som litt vanskelig for kunstig intelligens, der får man det til ganske bra. Neste en helt annen verden. Jaha. Det handler om sko. Sko, faktisk. Jeg vet ikke om du glad I sko, ja, men hvis man glad I løpe, for eksempel, så kanskje man har brukt Nike, Nike-appen, og der kan man kjøpe sko, selvfølgelig, for det en av de tingene som Nike gjør. Og det de merket seg da under pandemien, så betalte, kjøpte folk sko på internett, selvfølgelig, mye mer enn før, I stedet for å gå til sportsbutikken, og så hadde folk tendens til å bestille feil sko I skostørrelse. Yeah. Og ikke bare at man har feil størrelse, men at man kanskje ikke har en så bred sko, en sånn høy sko, og så feil videre. Feil type sko til feil type fot. Sko. Ja. Så det de ønsker å satse på, det I hvert fall en viss del, å få sko som passer akkurat til den kunden. Du skal akkurat så bred sko, du skal akkurat, du trenger kanskje ikke så stor skostørrelse, men du har bredde og høyde, eller noe sånt da. Så det de gjør, det at du har en app hvor du da scanner foten din, tar bildet av foten din ved siden av litt forskjellige andre ting, og så finner den ut nøyaktig bredde og høyde som du bør ha på skoen din. Det høres jo veldig nyttig ut da. Kjempefint. Og det alternativ til å gå og prøve I skobutikken. Ja, for den hjelpen kan du jo få I skobutikken. Det klart du kan det. Men her får du jo får du den hjelpen rett I stua di. Rett I appen, ikke sant? Ja. Og da tenker, men da det bare Nike-sko, regner jeg med? Ja, på, jeg vet hva, Adidas har noe det samme, så det en konkurrent der, men, så da må du velge Adidas-appen, men, men på Nike så du bare kan kjøpe Nike-sko. Ja. Ja, den skulle jeg tro. For det vel poeng, ikke sant? For det aller beste hadde jo vært å gått I en stor skobutikk på nett da, ja. Hvor de har alt, både Nike og Adidas og andre. Absolutt. Men det tror jeg ikke du kan med Nike-appen, for der de skal nok selge sine egne sko, tenker jeg. Kanskje får de den teknologien I andre nettbutikker etter hvert. Så du kan velge mellom, de jeg kjenner til fra Nike og Adidas, men kanskje på de norske skobutikkene også. Liksom. Men hvordan funker det, tar man bilder da, foten for eksempel, eller? Man tar bildet av foten sin, barbeint, og så er det sånn, ta det ved siden av, legge en telefon eller legge en kjent dings ved siden av, som, så du kan finne størrelsen deretter. Da. Det var eksempler som de brukte av noen dollarseddel, for eksempel, ja, til størrelsen på. Men det var andre eksempler også, for det skal gå et internasjonalt marked her. Kjekt. Så det kjekt, ja. Så da får man litt... hjelp til sko, skanne skoene sine. Og det minner jo litt om en veldig gammel historie hvor røntgenapparat ble veldig populært, og man tok gjerne røntgen av foten sin med sko I skobutikkene. Oi. For da kan man jo se nøyaktig om skoen passer perfekt. Ja. Men det var før man visste at røntgen, I hvert fall mye bruk av røntgen, kan være skadelig. Ja. Så da sluttet man med det. Man brukte det bare til hos tannlegen og hos legen og så videre. Men altså, ny teknologi kan hjelpe også på disse veldig tradisjonelle bedriftene som skodesignere. Mm. Og Nike en av de store som satser på forting til. Og det morsomt å se, for da plutselig kunstig intelligens også her, ikke sant? Ja. Overalt det kunstig intelligens. For det kunstig intelligens som klarer å analysere foten. Det bildeanalyse, så finner av bredden og størrelsen og høyden og sånt. Og den type teknikk jeg brukt mange steder. Jeg brukte mye I fiskindustrien for å si at den fisken så stor, og da vet jeg at akkurat så mange fisk har vi fisket opp, ikke sant? Ja. Men så det da for skostørrelser. Det veldig gøy at det kan brukes I sånne praktiske ting, ikke bare disse her hvor alt på nett. Godt poeng. Det jo på så vidt på nettet der og da, men det brukes I en praktisk sammenheng. Det veldig godt poeng. Og det jo hele grunnen til at man har grunnforskning, ikke sant? Man finner ut nye måter, og så tar det noen år før noen enda smartere tenker, ja, hvis vi bare kan bruke dette, så kan vi selge flere sko. Mm. Så skobransjen I ferd med å endre seg. Kunstig intelligens hjelper til. Spennende. Neste et verktøy som heter Canva, skal det være, og det for å designe nettsider. Det ganske mange kunder, 60 millioner, kunder, og det à la WordPress og så videre, egentlig, men de har også en kunstig intelligens modul, som lærer seg hva slags type design du liker, og finner lignende type design. Yeah. Så hvis jeg har laget en nettside med dette verktøyet, og så jeg liker kanskje
stor skrift og hvit bakgrunn og litt sånn akademisk kjedelig, for det synes jeg fint, så finner den andre verktøy som ligner. Men hvis du interessert i litt mer, jeg vet ikke hva du hva slags design du liker, men kanskje annerledes enn min da, så vil den lære seg, det. Ja. Det fordrer at man har laget noen sider i programmet fra før, da? Ja, eller man kan klikke på de man liker. Ja. For det er det du peker på, det er noe som kalles kaldstartproblemet, for du må egentlig ha masse data og masse eksempler først før du lærer deg ting. Mm. Og de har fått det til ved at du kan velge disse designene like fra før, og da kommer det første forslag. Så du får spørsmål om, liker du dette? Liker du dette? Ja, noe i den retningen. Liksom, pek på 10 designer du synes er fin. Ja. Og så kommer det forslag med nummer 11 som skal da være perfekt for deg. Mm. Men, den blir da selvfølgelig bedre og bedre. Og da er det sånn farger og så videre, men fontstørrelse og hvor menyknapper er og litt sånne ting som er kult. Så det betyr altså, og i praksis får du en sånn rangering av design da, så disse er liksom de 10 designene som jeg synes passer best for deg. Dette er nummer 1, og rangerer nummer 2, rangerer nummer 3 også. Ja, da vil jeg fortsette med den designet, for det passer meg. Men så er det avhengig, jeg tror du også kan skrive inn litt hva er tematikken er, så lager du en hjemmeside for en akademiker for eksempel, eller lager du en bryllupside, så skal det se litt annerledes ut. Ikke sant? Så du skriver inn... Så du kan også skrive inn tema? Ja, ja. Og få styrt det, i den retningen du ønsker da. Ja. Men slipper å kode så mye, høres ut som? Ja, men det slipper man jo egentlig allerede. For det er det er allerede et verktøy som... I verktøy som WordPress eller andre i verktøyen, så drar man og dytter. Men korter ned tiden litt på å leite frem godt design. Ja. Det man selv synes er bra. Det er riktig. Det man egentlig liker mest. Det passer veldig godt. Det blir ikke så mye... Det er kanskje litt mindre kreativitet, litt mindre sånn... Du ser litt mindre utvalg, da. Så kan du godt havne i en design-boble, kanskje? Yeah. For du blir aldri utfordret til de nye designene. Nei, så det er jo selvfølgelig... Litt som at du får de Google-søkeresultatene som minner litt om hvilke meninger du har fra før. Ja, så kan det enda få de designene som minner litt om de designene fra før. Yeah. Ja, det kan det selvfølgelig være. Men alle de alle anbefalingsmotorene sliter med det samme. Yeah. For det er en motsatt kraft å anbefale noe fra deg, og utfordre deg med nye. Mm. De virkelig gode kunstige tjenester, jeg vet ikke om den er det, de klarer begge deler for å si at her er det 10 produkter som jeg kommer til å like, men kanskje du skal titte på den her som er litt utenfor komfortzonen. Mm. Mm. Så jeg er ikke sikker på om Canva gjør det, men kanskje. Det er i hvert fall teknisk mulig for å få det til. Neste. Da er vi på neste. Nummer 4 i dag. Som en helt annen kategori og kanskje ikke så nyttig, men i hvert fall kanskje jeg er en gammel mann som sier det, men mer morsom. Okay. Det er noe som heter play phrase, og det du egentlig gjør, du skriver en eller annen frase og så søker den gjennom videoer til videosnutter som passer fra kjente filmer. Aha. Så det er for å, hvis man skal lage memes eller et eller annet, som passer veldig, veldig godt da. Så jeg prøvde bare med noe sånt når jeg er trøtt, jeg er sulten og sånt, og da fikk jeg både folk som sa akkurat det, I'm hungry, fra forskjellige videokjente 80-tallsfilmer og sånt, som sikkert kopibeskyttelsen har gått ut på eller noe sånt, det er i hvert fall mye det som kom opp. Ja. Og så bilder av mat og så videre. Så til å lage memes, for eksempel da? Ja, eller andre videoslutter, festlige ting da. Ja. Og det fungerte overraskende bra når jeg skrev inn alt mulig. Du koste deg med dette, hører jeg. Ja, men jeg fikk bare lov å prøve det 5 ganger før du måtte betale. Ja. Men det var morsomt. Men du brukte opp de 5 hvertfall. Ja, ja. Men hvis man har lyst, så er play phrase måten man kan finne og lage litt forskjellige videosnutter. Så bare hvis du ikke har lyst til å betale, så pass på at du tenker deg godt om før du bruker de 5 da. Ja, det kan du godt si. Jeg tror, ja, det kan du... Det kan være verdt betalingen hvis man lager mange memes, tenker jeg. Ja. Og det er ganske kult, for det knytter både forståelse av video, aha, forståelse av tekst, og forståelse av lyd, for noen ganger så var det lydtekst, da. Alle disse 3 tingene sammen i en måte, og det er ikke så lett, nei, egentlig. Nei, det er mer imponerende kodemessig enn det man, eller av kunstig intelligensen her, enn det man kanskje ser for seg i første omgang. Interface er veldig enkelt, men det ligger masse kompetanse bak for å få dette ordentlig, ordentlig til, altså. Så kanskje er det noe som brukes allerede. Play phrase er i hvert fall
har man lyst til å lage en meme og ikke vet hvor man skal finne frasen, men når jeg finner videoen, så skriver man inn frasen, så får man ut. Ok. Og den siste i dag er nok ikke nødvendigvis i gøy kategori, men i absolutt nyttig, og det er noe som kalles teachable machines, igjen fra Google, teachablemachines.google.com, og det er en kunstig intelligens, eller et kunstig intelligens rammeverk, så man kan lage hvilken som helst kunstig intelligens man har lyst til, uten å programmere. Det høres jo helt magisk ut da. Det er veldig magisk nesten, så har du lyst på en kunstig intelligens i appen din, eller på nettsiden, av whatever reason, hva enn du har lyst til, så er teachable machines måten å få det til på. En av måten, men kan jeg bare si, jeg vil ha en bilde av algoritme som analyserer dette og dette. Ja, du må, så får man det. Du må trene opp. Så hvis du for eksempel skal kjenne en forskjell på meg og deg da. Jeg vet ikke om folk skulle gjort det på nettsiden, eller en app, men det kunne man gjort da. Så da må man jo først gå inn med en rekke stadier, da bildeanalyse for eksempel, og så ta masse bilder av meg, og så masse bilder av deg, og så sier vi her er det Morten, disse eksemplene, her er det Maren, disse eksemplene, og så trykker man på tren-knappen, og så får man da en programkode som man da kan embedde, eller altså bruke som en del av en app, eller en nettside, eller man kan laste ned og bruke helt offline, men da får man selve den kunstige som skjer igjen. Så da vil jeg på nettsiden at jo, nå har du Morten som kommer inn, eller nå har du Maren som kommer inn. Eller kanskje man tenker litt mer nyttig eksempel, hvis man skulle da for eksempel trene opp noe som skjer igjen, tegn, man skal snakke med tegnspråk, så kan man si, dette er dette ordet, så trenger man bare eksempel på alle sammen, og så bruker den, så sier man tren, og så får kunstig intelligensen det. Men er det da, trenger den eksempler på alle sammen hvis den skal trene seg og lære seg det selv? Så ikke så er det jo nesten hardkodet inn at når du gjør sånn, så betyr det det? Ja, den trenger jo eksempler på alt du skal ha på da, med tegnspråk eksempler, så må du egentlig ha alle ord. Så den kan ikke lære seg det selv? Nei. Sånn som man kan lære seg andre ting, med å se andre eksempler? Riktig. Det bruker, til en viss grad, for den bruker noe som heter transfer learning, altså den, når du skal kjenne igjen to tegn, så er det allerede trent opp en kunstig intelligens på alt mulig rart først, som gjør det. Men du må ha eksempler på alle du har. Så der, du er helt rett, det er nesten hardkodet, ikke sant? Men ganske vanskelig, for det er en sånn videoanalyse for å få det på plass. Men med den her, altså, du kan, er det hvilke som helst kunstig intelligens? Kan du... Så lenge, det er nesten, ikke hvilket som helst, men det er ganske mange, så det er bilde, lyd eller video, og inkludert positurer og så videre, altså du kan kjenne igjen hvordan folk beveger seg. Så har du et eller annet du skal ta bilde, eller har du en eller annen lyd, har du et eller annet, så kan du få det til. Så et eksempel var en som lagde en app for å kjenne igjen forskjellige musikkarter. Er det rock, eller er det klassisk? Så tente man opp med det. Og igjen hadde brukt dette her til å kjenne igjen hunden sin mot alle andre hunder. Ok. Og laget en sånn hundeluke. Ja. Hvor da hadde den automatisk låst opp luka når det var din hund, ikke alle andres hund. Så da hadde man sin egen hund, ikke sant? Eller 1000 bilder, og 1000 bilder betyr egentlig en video av hunden som beveger seg. Så det var noe som hadde brukt det på. Noen hadde brukt det til å kjenne en ansiktsuttrykk for mennesker med slag, sånn at man kan styre lys og lyd hjemme. Så hvis man har hatt slag, og så klarer man ikke å bevege seg så godt, og så tar man et eller annet uttrykk som er «jeg vil skru av lyset», og så har man trent opp en app som kan brukes til folk som har bevegelsesutfordringer. Slaget. Dette kan hvem som helst bruke. Da kan hvem som helst bruke det. Så man må ha data, og så må man ha en Google-konto, og så trener man opp. Dansevideo var noe eksempel. Hva slags dansestil har du? Treningsapp. Hva er det sånn, trener du riktig eller trener du feil? Ja. Løfter du vektene på riktig måte? Det handler liksom om hvordan du står og så videre. Eller sorteringsverktøy. Det var noe som har sortert type skruer som har feil og skruer som ikke har feil. Eller forskjellige typer skruer, også de med feil, i forskjellige bokser. Så da kan brukes i en industri. Kanskje man kan få søppelsorteringshjelp? Ja, søppelsortering er et veldig, veldig godt eksempel. Og hensikten er selvfølgelig, det er ikke noe nytt i seg selv dette, for dette har man kunnet gjort veldig mye, men det har krevd ganske mye kunnskap. Man har hatt både maskinlæringskunnskap og programmeringskunnskap, så her er det i hvert fall et godt steg videre, hvor man da kan
dra og dytte så lenge man liksom klarer å lage en nettside, så lenge man klarer å lage en app med en sånn app-verktøy, så klarer man også å lage en kunstig intelligens. Stilig. Dette var Teachable Machines som er den mest kjente, men det finnes noen verktøy som er konkurrerende til Teachable Machines fra Google, en som heter Wikinator, og en som heter Runway, som er da konkurrenter til disse som man også kan teste ut, men Teachable Machines er nok den som har fått mest oppmerksomhet. Så tenker man at jeg har en app, jeg trenger litt grann kunstig intelligens til den, til et eller annet, så kan det være lurt å teste ut Teachable Machines. Sjekk ut. Koster dette mye da? Nei, det er sånn veldig mye fra Google, gratis. Men mot data. Hvorfor det liksom? Mm. Men man må bruke Google sitt verktøy, som er da noe som heter TensorFlow, som er det. Også er det sånn halvaltruistisk, tenker jeg, for de vil være de som leverer kunstig tjenester. Ja. Også, men skal du kjøre tjenesten på Google, så koster det penger hvis du bruker den mer enn så mye. Men det er ganske mye du kan bruke den, før du får lov til. Det må koste litt penger da. Og det er, ja, så gratis i form av at det koster ikke noen penger i hvert fall. Nei. Men her har vi store skumle tech-gigantene som hjelper og støtter. Så kanskje ikke noe man nødvendigvis gjør på strandene om sommeren, men i hvert fall hvis man har lyst til å tenke at nå skal jeg endelig ta fatt på dette kunstig intelligensen, men jeg har ikke nok programmerisk kompetanse eller matematikkompetanse, så er dette et kort, dette er noen korte skritt før du når det. Jeg lytter om hvor du får sende inn hvis de bruker det til noen, ja, det hadde vært veldig gøy. Enten denne eller noen av de andre vi har snakket om i de tre siste episoderne. Det hadde vært veldig gøy hvis vi kunne fått noen eksempler på folk som faktisk har testet noen av disse. Det kan være vi skal komme tilbake til den type podcaster neste gang, for dette var veldig gøy å snakke om. Men akkurat nå så slutter vi den følgetongen i hvert fall. Litt mer algoritmer og roboter og sånt kommer neste. Men vi ønsker lytterne fremdeles en god sommer, gjør vi ikke det? Ja, det gjør vi. Okay. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@alfakrølluia.no. Universitetet i Agder.